Hvor ofte kan vi måtte jobbe på søndagene i fremtiden? Unio frykter den nye arbeidsmiljøloven og møter Høyre til debatt. Klima- og miljøministeren er i hardt vær. Hvor godt lever hun egentlig med sitt eget budsjett? Velkommen til Politisk kvarter. Miljørørsla og småpartier på Stortinget er ikke nådige i omtalen av miljøsatsinga i statsbudsjettet. Kritikken råker regjeringa, og særlig deg, klima- og miljøminister Tine Sundtoft. Velkommen hit. Takk, takk. Du treffer ingen av kritikerne i dette studioet, men jeg har med meg mange av de kritiske spørsmålene der. Hva for noen av tiltakene i budsjettet vil bidra til å redusere klimautslippene innan 2020? Jeg tror det viktigste vi legger opp til i dette budsjettet er en helhetlig innsats på klimapolitikken. Vi sier at vi skal omstille samfunnet til et lavutslippssamfunn i 2050. Det er langsiktig arbeid. Så må vi også gjøre ting på kort sikt. Det med elbilpolitikken gir resultater nå. Vi fikk en gap-rapport i mars som viste at vi har et gap på 8 millioner tonn fram til 2020. Når en gjør en fremskriving av det som er vedtatt politikk nå, så er det gapet redusert fra 8 til 7 millioner tonn. Det viser at den politikken virker. Men det her, det er så viktig. Vi må ikke ha alt fokus på det kortsiktige. Det er den helhetlige omstillingen vi har sagt er viktig. Og vårt klimabudsjett inneholder konkrete forslag på de store utslippssektorene. Transport, energi, industri og bygg. Men du nevner elbilpolitikken først, så den er vel først og fremst bare en videreføring av det vi har i dag? Jeg nevnte den som et konkret tiltak som virker. Den er medvirkende til at vi nå, når vi foretar en fremskrivning, så går gapet ned fra 8 til 7 millioner tonn. Men det er også fremskrivinger i statsbudsjettet som sier at med dagens politikk vil klimautslippet øke. Ja, og det var her debatten i går gikk veldig mye på at du vil få noe økning neste år. Når du fremskriver det du har av vedtapolitikk nå, så går det ned frem til 2020. Det er ikke nok. Vi må gjøre mer. Og det er nettopp derfor vi sier at vi har en helhetlig innsats på vår klimapolitikk med viktige tiltak på mange departementer. Men er kortsiktig utslippsauke uinteressant? Overhovedet ikke. Det er viktig å gripe fatt i det også, men det er det langsiktige som her er viktig. Det er en omstilling av hele samfunnet. Vi er nødt til å nå og planlegge for å redusere utslippene. Vi må planlegge for at vi må bo tettere og høyere. Mm. Derfor kom vi med nye statlige planretningslinjer for 3 uker siden. Det planlegger vi nå. De resultatene får vi ikke innen 2020, men de er på plass innen 2050. Mener du regjeringen sitt statsbudsjett faktisk har konkrete tiltak som bidrar til den omstillingen du snakker om her da? Det mener jeg faktisk at vi har. Vi har en betydelig økt satsing på klimateknologifondet med 9,25 milliarder i 2015. Det er 4,25 milliarder mer enn klimaforliket. Men det vi bruker der er avkastninger, og da snakker vi om millioner, ikke milliarder. Ja, men vi må først sette inn milliarder i et fond for å få økt avkastning i millioner. Men det er avkastningen på det fondet som nå har gitt et tilskudd til Hydro og Karmøy på 1,5 milliarder kroner, slik at de er bedre i stand til å planlegge verdens reneste aluminiumsproduksjon i Norge. Og det er den type virkemidler vi må ha, for vi må forberede oss på at vi skal være mindre avhengig av olje og gass i dette landet. Vi skal leve av andre produkter. Samtidig så blir vi vel mer avhengig av oljemilliardene når du ser på den pengebruken som ligger i dette statsbudsjettet? Nei, snarere tvert imot. Vi har nå en innretning på å gjøre oss mindre avhengig av oljeinntektene. Det å bruke oljeformuen klokt på mer satsing på kunnskap og forskning. I går ettermiddag var jeg med sammen med 3 andre statsråder og markerte langtidsplan for forskning og høyere utdanning i Norge. For første gang har regjeringen kommet med en langtidsplan, konkret oppfølging. Der var det klar hyllest til at vi får det til. Noe av satsingen på langtidsprogrammet er forskning på lavutslippssamfunnet, på klima og på hav. Viktige miljøtiltak. Dette ligger på Kunnskapsdepartementets budsjett, ikke på mitt budsjett. Så dette liksom illustrerer hvordan vi nå griper fatt i den omstillingen på en konkret og god måte. Er det god klimapolitikk i stor veisatsing og 1,3 milliarder i kutt i bilavgifter?
Noe av det viktigste som er i den omleggingen av bilavgifter, det går på omregistreringsavgift, og det går på engangsavgift. Det går ikke på bruk av bil. Men er det god klimapolitikk? Det er god klimapolitikk å bytte ut til nyere biler. Noe av det som også ligger i det er en forenkling i avgiftssystemet. En forenkler fra 37 avgiftssatser ned til 9. Dette må ses på som forenklingsarbeid. Så har vi nå sagt i statsbudsjettet at vi kommer i revidert nasjonalbudsjett med en helhetlig gjennomgang av kjøretøy- og drivstoffavgiftene. Der må vi få en god innretning, slik at det lønner seg å kjøpe biler som slipper ut mindre. Den kommer der. Den andre nå er med på en omlegging av omregistrering og engangsavgift. Det er to forskjellige ting. Skogvernsatsingen er redusert med 200 millioner. Hvorfor har du akseptert det? I 2013 og 2014 var det en god økning på skogvern, for det var en stor kø av prosjekter i verden. Nå er den køen tatt unna. Nå er vi tilbake på 2012-nivå. Venstre og KrF har vært unisone i kritikken sin av miljøprofilen i budsjettet. Syns du det er et problem for regjeringen at støttepartiet ser det slik? Jeg tenker dette er et politisk engasjement fra Venstre og KrF, som er tydelig i sine forventninger til klima og miljø. Vi skal nå inn i forhandlinger med våre to samarbeidspartier på Stortinget. Da vi var ferdige med de forhandlingene i fjor, så var fire partier enige om at et godt budsjett var blitt enda bedre. Jeg mener at vi har et godt grunnlag her, som har sjanse til å bli enda bedre gjennom gode og konstruktive forhandlinger på Stortinget nå. Vil du si til deg støttepartiet at dette budsjettforslaget ditt faktisk styrker klimaforliket, sånn som dere har lovet? Ja, det gjør det. Det er mange konkrete klimaforslag på mange departementer. Det å ha den helhetlige gjennomgangen der. Så mener jeg at der ligger et godt grunnlag for forhandlinger. Det er mulig for Venstre og KrF å gå inn sammen med oss og styrke dette her, men det er en god klimainvitasjon som ligger i dette budsjettet. Så kravde Miljøpartiet De Grønne at du måtte gå i går kveld. Nå er ikke det mye parlamentarisk makt i det partiet sier enmannsgruppe, men resonemanget er at når det er kutt i dine områder, samtidig som at du ikke får ned utslippene, da kan ikke du leve med det. Hva svarer du? Jeg kan leve med at fremskrivingen nå viser at vi er på riktig vei, og at vi her har et helhetlig klimabudsjett med gode, konkrete tiltak på mange departementer. Vi er i gang med den omstillingen av lavutslippssamfunnet. Så lenge dette går i riktig retning, så tror jeg at vi skal fortsette det arbeidet, men vi skal ha god forhandling sammen med Venstre og KrF nå. Takk for at du kom hit, klima- og miljøminister Tine Sundtoft.